Hallå, det er Mygge med deg. Skal vi flippe et hus? Jeg har lyst til å flippe et hus. La oss flippe et hus. Hvilket hus skal vi flippe i dag? Jeg har flippet en del hus, faktisk. Jeg har solgt 5 hus. Gått greit i overskudd, kan du si. Jeg er en vanvittig dyktig houseflipper, selvfølgelig er jeg det. Jeg har ikke noen tvil om det, selvfølgelig. Du så jo Astrid Lindgren-huset mitt, tror du ikke det? Du gjorde det? Ja, du gjorde det. Selvfølgelig gjorde du det her. Vi tar Boring House, vi. 87 000. Vi tar det. Boring House. Buy house. Boring, buy the boring house. Vi kjøper boring house. Ja, vi går dit nå. Dra dit nå. Så. Oi, helle måne. Jeg var i klinet, du. Å, det er gærent. Det er mye å rydde opp. La oss begynne å rydde opp med en gang. Ok. Ja, sånn var det, ja. Sånn. Det er noen som har hatt party her, ikke rydde opp etter seg. Dårlig stelt. Dårlige greier. Vi må vaske veggen litt også, da. Det burde ikke ta så lang tid. Nei, det tar ikke lang tid, det vet du. Det jeg egentlig har lyst til å gjøre i dag er at jeg har lyst til å se om jeg kan gjøre veldig lite med et hus og allikevel få godt betalt for det. Det er tydeligvis på innsida. Jo, som sagt, nei, jeg har lyst til å se om det går an å gjøre veldig lite med et hus og allikevel få greit betalt, altså gå i overskudd. Det prøver vi. Det er litt sånn deilig oppgradert sånn at når jeg trykker på søppel her så forsvinner alt innen rekkevidde. Fin. Oi, en ny cleaning skill. Det var fint. Ok, vil jeg se all dirten, holdt jeg på å si? Eller vil jeg bare, eller vil jeg ha 75% faster cleaning? Jeg tar den ned. Eller gjør jeg det? Ja, vi gjør det. Jeg finner all driten uansett. Herregud, det er lov å drødde litt, jeg vet. Det er lov. Du verden som jeg skulle ønske det gikk like fort å vaske huset i virkeligheten. Uff. Det har vært veldig greit. Det var også mye drit, ja. Den som har bodd her har vært veldig glad i pizza og øl og tagging. Det er ikke opp til meg å dømme. Men jeg dømmer for det. De har vært noen svin. Så ja, jeg dømmer dem nord og ned. Rødt kort og straffe og alt det greiene der, sånn. Skal vi se. Nei. Den lille boksen jeg prøvde å snike sånn, men det hjelper ikke, det vet du. Å, den lille flasken der prøvde å snike sånn. Den der må vi sette sammen. Sånn. Skruer vi på plass den, og så har de kontakt der. Kontakt med omverdenen, og der var det noen flasker som prøvde å snike sånn. Det nøtter den til det, vet du. Ikke lure meg. Du kan lure meg hvis du er skikkelig luring, men stort sett ikke. Her, å, det er kjeller også, ja. Selvfølgelig er det kjeller. Hvorfor skulle det ikke være kjeller, mener jeg? Det er fint det med kjeller. Man kan gjøre rare ting i kjelleren. Sa jeg rare ting? Jeg mente morsomme ting. Det er fine ting man kan gjøre i kjelleren. Man kan bygge... Her nede hadde jeg bygget gamingrom, vet du. Oh, yes. Men hva de som skal kjøpe huset gjør for noe der nede, det vet ikke jeg. Det gidder jeg ikke bry meg om heller. På badet kan man også gjøre morsomme ting. Her er de til og med badekar. Vet du hva, jeg synes det er litt dårlig, jeg trenger jo ikke gjøre så veldig mye her inne. Jeg kunne gjort den med veggene. Ja, sette på en liten radiator her da. Jeg satt på sånne der vanskeligere å montere ting. Så det er liksom, nå holder det meg ikke i hånda lenger, når jeg skal montere ting. Det er sånn, kan ikke gjøre sånn hele tiden. Jeg vasker opp her da. Sånn. Da er det vel alt... Alt her innholdet med. Her er det noe som ikke er montert, og det er... Den. Det fikser vi på 0, plask. Der. Ikke noe problem. Da er vi så å si ferdig på badet. Da går vi inn hit, for her mangler det noe. Her inne skal vi ha en... Hva er det? Aircondition? Ja, aircondition. Det er viktig og smart med aircondition. Jeg vet ikke om noen har fått det med seg, men det har vært ganske varmt i Norge den sommeren her. Og det er fortsatt ganske varmt i Norge den sommeren her. Mens jeg sitter og spiller enn det her nå, så er det sikkert 34 grader utenfor. Og inni det rommet som jeg sitter nå, er det dritvarmt. Men hva gjør jeg ikke for å lage videoer for mennesker som... Ikke er så veldig mange, men som er flotte mennesker uansett. Hva skal jeg gjøre for noe? Det er ikke bare noe jeg sier. Nå har jeg 36 subs, eller abonnenter. Det setter jeg umåtelig stor pris på. Altså 36, det er sånn cirka 30 flere enn jeg hadde regnet med å få det. Så det er bare stas.
Hva skal jeg gjøre her da? Aircondition her også? Ja, aircondition her også. Det var det. Har vi vært her inne da? Nei, det var ute, det var ikke inne i det hele tatt. Og her var kjelleren. Tenker, skal vi gidde å gjøre noe, eller skal vi bare selge det? Sånn som det er. Nei, får gjøre litt vel. Men hva? Altså, kjøkkenet ser jo greit ut. Men jeg er sikker på at de... Fader, nå begynner jeg, vet du. Nå begynner jeg. Ok, greit, greit. Skal det være sånn, så skal det være sånn. Greit. Jeg er sikker på at de har lyst på en rosa stripe, sånn cirka akkurat her. Der har de lyst på en rosa stripe. Det ser jo litt tøft ut, da. Sånn. Trenger ikke den lenger nå. De er fornøyde med den. Og så vil de ha plante. Plante vil de selvfølgelig ha. Det er klart de vil ha plante. Hvorfor vil de ikke ha plante? Liksom? Det er helt idiotisk å tro at de ikke vil ha plante. Der er plante. De vil ha den plante. Rosa blomsterpotte der også. Og de vil ha den her. Den rett foran kjøleskapet og ovnen og sånt. Det er en påminnelse om at man skal spise vegetar. Eller noe sånt. Fordi jeg ser for meg at det er en vegetarianer. Så kommer du kjøpe en av de på siden der. Sånn kommer sikkert til å... Hvem... En plante til meg, og en plante til mannen min, sant? Ja, ok, dere kan få en til. Så lenge det betyr at dere kjøper huset for masse, masse penger, så. De vil ha en plante til. Den kan jo for eksempel stå her, da. Sånn. Der kan den stå. Det er viktig med planter. Kanskje vi skal ha planter? Ja, vi må ha flere planter, da. Monstera. Monstera-plante. Enda en monstera-plante. Den er også rosa. Det var lysere rosa, da. En der. En der, og en her. Og en der. Sånn. Nå er stua fin. Skal vi se, hva mer skal vi ha for noe? Vi må ha en sånn. Det må vi ha. Den skal vi ha her. Nei. Den skal vi ha her. Sånn. Og så skal vi ha, hva skal vi ha? Vi må ha noe, vi må ha et bilde. Den der var jo fin, og ikke fin. Den. Midt i, de trenger ikke TV, de skal bare ha et bilde sånn. Kan du sitte i sofaen og se på bildet? Den sofaen var fin. Får jeg rette litt på. Sånn. Står den rett da? Ja, den står rett og fin. Fine, vet du, fine greier. Flott, flott. Så setter vi bordet her. Sånn. En M16-rifle kan man jo få bruk for. Kan vi henge på veggen her? Sånn. Altså, med tanke på hvor varmt det har vært nå, og hvor varmt det er, så må de ha vifter. Og tanke på hvor mange planter de har her inne, altså plantene må ha luft dem av. Hvor kan vi sette denne? Der. Og så må vi ha en borti hjørnet her, kanskje? En som peker rett på sofaen. Der. Sånn. Nå er det grønt og fint, og det er luftig. Og det er... Skal vi gjøre det med gulvet? Jeg tror det. Jeg tror det passer bra med et grønt vegg-til-vegg-teppe her inne. Samme som vi hadde på Pippi, i Pippi-stua i Astrid Lindgren-huset. Det. Sånn. Og så lar vi den her være en del av kjøkkenet. Selvfølgelig. Og inne på kjøkkenet skal vi ha, der skal vi selvfølgelig ha fliser. Men ikke den flisen som ligger der fra før. De er grønne dem også. Nei, ikke dem, dem der. Dem er fine og stygge og fæle og... Nei. Det blir feil. Sånn. Sånn, nei, det blir fint. Da må vi nesten male veggene grønne, må vi ikke det? Det er klart vi må det. Heavy green. Ja, det her blir så fint, vet du. Det er jo helt... Så mye for å ikke skulle gjøre noe særlig mye med huset, egentlig. Ja, liksom. Det er typisk meg, vet du. Sånn, ja, jeg skal ikke gjøre noe her, jeg gidder ikke det. Hva skjer da? Jeg gjør jo stua om til en forbannet jungel. Gud, at det gjør noe. Vi trenger flere regnskoger her, sånn. Det kan jo være en regnskog i det huset her. Ikke si at jeg akkurat fant på et nytt tema nå. Så at jeg må lage en serie av det greiene her. Herregud. Nei, hvorfor ikke? Vi får se.
Og vi maler og vi maler og det blir så fint og flott. Når vi bruker grønt og grønt og grønt og grønt og grønt og grønt. Og vi maler og vi maler så vi får det som vi vil. Og blir det ikke bra så maler vi det en gang til. Noen som er gamle nok til å huske den sangen, eller? Vet du hva? Den rosa stripa der, den bare lar vi være der. For den skal symbolisere, altså alt det rosa her, det skal symbolisere flamingoer. Flamingoer er fine dyr, og de fortjener en plass i samfunnet de også. Vi har ikke gjort noe gærent. Hvorfor skal de overses? Bare spør. Og jeg bare svarer, de skal ikke det. Flamingoer skal få være en del av samfunnet de også, hvis de vil. Så lenge de jobber og betaler skattene sine sånn som vanlige folk. Flamingoer er ikke vanlige folk. Jeg føler vel det at her på gulvet så bør det være noe som ser ut som vann. Har vi et blått teppe? Ja, det er klart vi. Det der ser jo litt sånn vannet ut, gjør det ikke det? Eller skal vi ha et annet som ser litt mer den der? Kan vi få den i litt mørkere blå, kanskje? Nei, tydeligvis ikke. Navy, vi vil ikke ha det. Men altså, vet du hva? Jo da. Det der ble jo fint. Men kan vi ta et til og så legge det oppå? Jeg husker ikke om det er mulig. Men vi kan legge det sånn halvveis oppå det andre. Nei, jeg kan ikke det. Det var litt sånn kjipt. Fordi da kunne jeg lagt det oppå der så hadde det sett bra ut. Vi må ha noen andre lamper, tror jeg. Men jeg passer ikke hjemme i regnskogen. Det gjør egentlig den der rifla der, fordi du må ha med deg den skal du ut og skyte regnskogdyr som kommer og skal spise deg, fordi du ser god ut og smaker godt og sånne ting som det er. Du må slutte å smake så godt. Det er ikke bra for deg når du går ut i regnskogen. Kommer dyr og spiser det. Ikke lyst til det. Ja, og viftene, de symboliserer selvfølgelig den sterke vinden i regnskogen. Hvis det er noen vind i regnskogen. Jeg har aldri vært i regnskogen, så vet jeg ikke om det blåser der. Jeg tror ikke det blåser så mye der. Men derfor har man med seg vifter, ikke sant? Det blir for varmt. Det er egentlig veldig logisk når du tenker etter. Da passer det bildet her veldig fint inn da. Hva er vel en regnskog uten en fin foss? Det vet jeg ikke. Kan du svare meg på det? Denne. Enda en foss. Vi må ha flere fosser. Den skal få... Den må få være der. Har vi mer regnskogaktige ting? Der. Jeg tror det blir bra. Jeg er ganske sikker på at det blir bra, faktisk. Trenger vi flere planter her, egentlig? Det er klart vi gjør det. La oss kjøpe flere planter. Den. Dette kommer de til å like. De som kjøper det, er helt sikker på det. Vet du hva? De skal få sånne. Dette ser ut som en sol. Der. Der. Sånn. En lampe der. Sånn. Da er det nok lamper. Skal vi se. Skru vi på lyset. Se! Det er flott. Nå ble jo det bildet der litt sånn feilplassert da. Det passer jo ikke helt inn med temaet her sånn. Men det kan symbolisere at man ofte tar seg et nakenbad i vannet der, blant plantene og flamingoene og vinden fra viftene man har med seg fordi det er for varmt, fordi det ikke er noe vind i regnskogen eller noe sånt, jeg vet ikke. Trenger vi å gjøre noe her inne? Jeg har lyst til å si nei, fordi hvis jeg begynner med noe her inne nå, så kommer jo det til å ta 100 år før jeg blir ferdig. Ikke se sånn på meg. Kjeften på det. Det bare ble sånn. Ta det med ro, jeg vet akkurat hva jeg driver med. Men det som mener at jeg har ikke peiling på hva jeg driver med, men ja, det får bare være sånn der. Sånn, hvis ikke det her er det fineste soverommet du har sett, så vet ikke jeg, da gidder jeg ikke snakke med deg engang, da kan du bare gå til meg. Jeg bare tuller. Badet er ferdig. Kjelleren, ja. Du må i hvert fall ha en plante. Den. Her. Sånn. Sofa må vi ha. Altså, jeg snakket jo om å gjøre det her til et gamingrom, jeg. Kanskje jeg skal gjøre det? Ja, vet du hva det gjør jeg. Så her. Vegg. Og så lager vi en green screen, fordi der skal de som sitter her sånn, skal lage YouTube-videoer, ikke sant? Med toppkvalitet og super spesialeffekter og alt sånt som er fint og flott og sånn. Fikk jeg nesten litt lyst til å gjøre det her til mitt hus, holdt jeg på å si. Altså flytte kontoret mitt hit, men da må jeg jo leve med det her og det her. Å, herregud, ut derfra.
Det er ikke så veldig farlig. Jeg kan lage et sånt rom i... Jeg har jo kjøpt nytt kontor, så... Jeg kan jo lage et sånt rom der også, kan jeg ikke det? Jo, klart jeg kan det. Sånn. Da har vi monitorer. Så må vi ha en PC. De her ser jo fullstendig fantastisk nymotens og flott ut. Men selvfølgelig, ikke se på en PC bare på hvordan den ser ut på utsida. Det er det som er på innsida som teller. Akkurat som mennesker. Ikke tenk for mye på hvordan man ser ut på utsida, for det er sånn man er på innsida som virkelig gjør deg til den du er. Husk på det. Vi setter den bak her, hvis det blir litt sånn skjult. Jeg tror det blir bra, jeg. Mangler bare en stol, så er alt fint. Sånn, må ha lys. Hva med den? Er ikke den grei å ha? Rett foran den der tingen der. Da jeg fikk litt lyst til å gjøre bare sånn her. Sånn. Det fikk jeg lyst til. Fordi da blir det et eget rom. Og da kan vi putte en lysbryter her. Cirka akkurat her. Sånn. Og så blir det lyst og fint, vet du. Det er godt opplyst green screen og sånn det skal være. Sånn. Det ligner egentlig faktisk litt grann på hvordan jeg har det hjemme. Ja, høyttalere der på hylla. To monitorer. PC-en der på gulvet. Bortsett at min står sånn cirka der. Tastaturet er ikke helt likt. Altså plutselig at jeg har litt bedre plass på bordet enn det. Det er sånn. Jeg har ikke noen skuffer ved siden av meg her, da, men jeg har en hylle rett der borte. Og så har jeg en, ja. Nei, jeg har jo en stol, altså. Jeg har ikke en sånn hylle på siden her, da. Der har jeg bare åpent. Og så er ikke green screen der. Altså, jeg har en, den ligger oppi der et sted, men jeg har ikke giddet å hengt den opp på en stund, for jeg vet ikke hvordan det skal funke, så jeg kjører med kamonett og gitarer i stedet, når jeg ser like greit ut. Ja da, jeg er ikke noen filmstudio heller, så det går bra det. Jeg fikk egentlig litt lyst til å beholde det huset her selv, altså. Men... En skal da ha penger, skal han ikke det? Ja, det blir fint. Kanskje vi rett og slett skal... Ja! Ja, det skal vi! Se nå, siste ting jeg skal gjøre før jeg selger det. For nå gidder jeg ikke mer. Det er jo ikke akkurat noe fallout shelter, men det funker. Det funker. Sånn, vet du. Nå blir det bra. Blir ikke det? Jo, det blir det, vet du. Det er klart det blir det. Noen som sier noe annet. Har du peiling på interiør og arkitektur og maling? Og... Nei. Og... andre ting som er nyttig å kunne når man skal gjøre ting. Sånn. Det blir litt teit da, men ja. Kan putte et akvarium der eller noe sånt. Jeg vet ikke om man får til det, men... Det gidder ikke jeg bry meg om. Sånn. Tror vi kanskje skal si oss ferdig der, ja. Da sier vi vel farvel til regnskogen og... Det der. Gangen er grei, badet flott. Og kjelleren er jo helt suveren, helt nydelig. Utsida av huset gidder jeg ikke gjøre noe med. Så la oss selge The Boring House. Ja, jeg er sikker på det. Ok, jeg går allerede i massivt overskudd. Massivt overskudd. Jeg har brukt 45 minutter på å pusse opp huset. Det er ikke gærlig det. Tror jeg vi begynner å nærme oss målet her. Det fortsetter og fortsetter og fortsetter. Der ja, 132.000. Jeg går og jogger meg i overskudd med 40.000 her. Det er jo helt rått. Vet du hva, jeg gidder ikke negosiere engang, fordi jeg er veldig fornøyd med det. Accept. Sånn. Nei, men det var ikke så verst, det var det. Nei. Så var det å få gjort noe med det greiene her da. Nye kontorhuset mitt. Jeg har allerede gjort noe med badet da.
Jeg har kanskje nevnt det før, jeg vet ikke helt, kanskje, jeg vet ikke, jeg bryr meg ikke, men liksom, her inne har jeg malt litt, her har jeg ikke gjort en dritt, men her må jeg gjøre en dritt, ikke en dritt, jeg skal selge den. Nå har jeg gjort en dritt, nå er jeg ferdig. Ok, men, da har jeg fått solgt et hus i dag, jeg har flippet et hus, og gått kjempeoverskudd. Og det liker vi, det gjør vi. Yes, yes. Men da avslutter jeg rett og slett videoen på en veldig sånn positiv måte, i og med at vi ble så rike av det greiene her. 378.458,95 dollar har jeg. Hadde jeg bare hatt det i virkeligheten, så hadde jeg vært en veldig lykkelig person. Selv om penger er ikke alt, selvfølgelig. Du kan ikke kjøpe lykke. Du, selvfølgelig kan du det. Vet du hva, de som sier at man ikke kan kjøpe lykke, de vet ikke hva de snakker om engang. Du kan kjøpe lykke. Du kan, har du masse penger, så kan du kjøpe ting du vil ha for å bli veldig, veldig fornøyd. Du kan bruke penger på familien din, sørge for at de får et vanvittig godt liv. Du kan få et veldig godt liv selv. Du kan investere, tjene mer penger, og sørge for at familien din og generasjonen som kommer etter deg aldri får pengeproblemer. Så det at du ikke kan kjøpe lykke, det er bullshit. Det var dagens leksjon. Så da avslutter jeg videoen der. Tusen takk for at du har sett på. Hvis du liker det du ser, trykk gjerne på liker. Hvis du har lyst til å se mer av dette her og andre ting, trykk gjerne på abonner. Så ser du når jeg legger ut videoer om ting som dette og andre ting. Takk for meg. Vi ses en annen gang. Ha en fin dag videre. Og ha det bra.